Ja, da vi klar for forelesning i serverdrift. I dag skal vi prate om Easy Mailing List først i full fart. Og så skal vi gjennomgå opplegg 2, som er Apache-konfigurasjon. Og så skal vi gjennomgå opplegg 3, som er Samba-konfigurasjon, som alle sammen fikk til. Og der var det, som jeg sa på Facebook, de tingene folk hadde gjort feil var rett og slett slurveting. Helt banale ting som man egentlig... Det eneste som var gærent var at de ikke oppdaget det selv, da, at de hadde slurva. Det tror jeg faktisk ikke gjelder dere som sitter her i rommet, bortsett fra feil. Ja, men Apache-konfigurasjonen, der er det noen ting å si, og så er det den oppgave 8, var det det? Hvor det var videresending basert på en range på IP-adresser, som krever at man setter seg ned og leser om rewrite-modulen og får det alt rett. Og den er litt sånn tøffere. Men den hører med, da. Så, men i dag, Easy Mailing List, vi snakket om aliaser, hvordan det fungerer på IQ-mail sist. Vi snakket om aliasbrukeren, bla bla bla. Og vi snakket om problemet med å vedlikeholde lister manuelt. Så vi husker at vi kunne lett lage en liste ved å lage en sånn QML-fil, hvor det bare var en adresse på hver linje. Null problem. Men i det øyeblikket du skulle begynne ved likeholden, så ble det en stor jobb, og det var også et problem med hvordan man skulle takle folk som enten mistet adressen sin, eller fikk ny adress og satt opp videresending og så videre. Og da var det vi kom inn på Easy Mailing List, som er en gammel listehåndteringsprogram, men den kom med et konsept som alle sammen har tatt opp, og det er den såkalte VERP-en. Variable Envelope Return Path, som rett og slett betyr at alle e-poster som sendes ut fra lista har en unik returadresse. Og den adressen, den er sånn at den identifiserer hvilken e-post som ble sendt ut, og til hvem. Så når du da får en bounce, som det heter når du får en retur på at en e-postadresse ikke finnes eller noe sånt, så går det for det samme hvor den kommer fra. Vi ser hvilken bruker det gjelder, alltid. Så det betyr at i tilfellene hvor en bruker har satt opp videresending, og så er videresendingen død eller gudene vet, så er det ikke lenger noe problem. Og det her har alle sammen nå. Det vi skal gjøre i dag, det er å se på de kommandoene som den e-postlista tilbyr oss. Så Easy Mailing List Make er den viktigste, for den setter opp e-postlistene. Og det som er viktig å huske er at alt sammen er basert på at man oppretter .qmail-filer. Ingenting annet enn det. Det er helt egentlig latterlig banalt. Noen av de er skript, men essensen er rett og slett at du oppretter aliaser med de her QML-filene. Når du er ferdig å sette den opp, så er lista sånn at den fungerer. Da kan folk melde seg på selv hvis de vil, eller du kan gjøre det også. Så hvis du har lyst til å gjøre det, for eksempel sette opp en initiell liste med alle de du vet er med, så bruker du Easy Mailing List Sub, ja, for subscribe. Ja. Og så kan du bruke Easy Mailing List for å liste ut hvem som er på lista, og du har Unsub for å unsubscribe. Og så kan du også bruke den her Easy Mailing List Make til å endre egenskapene til en liste. Et sånn typisk eksempel, og som jeg sikkert spør om på den oblingen som jeg kommer til å legge ut senere i dag, det er hvordan kan man endre en liste fra å bli såkalt public til å bli private. I betydning av public, at folk kan melde seg på selv. For av og til så er det jo sånn at man ønsker at den lista skal være kontrollert, da. Ja. Nyhetsbrev. Ja. Så nyhetsbrev, det er der vil man jo gjerne at folk melder seg av og på selv. Mens på en arbeidsplass, så melder man folk inn når de blir ansatt, og så melder man de ut når de slutter. Der vil man ha full kontroll. Og det kan man, og det her gjelder nesten alt i Easy Mailing List, kan man enten styre ved å huske en eller annen sinnsvak syntaks på Easy Mailing List Make, eller du kan slette eller opprette tekstfiler. Tomme tekstfiler styrer oppførselen. Så en tekstfil som heter public, helt tom, men som bare heter public, gjør at public blir slått på, sånn så folk kan melde seg av og på. Som gjør at det egentlig er banalt å konfigurere det her.
Men som sagt, du kan gjøre dem easy mailing list make, men jeg klarer aldri å huske syntaksen. Og så må jeg slå opp i mannen sin, og der er det så mange valg, at jeg ender opp med å gå tilbake og remove public. Og så er det slått av. Eller touch public, og så er det slått på. Ja. Skal jeg vise litt da, bare i full fart? Og så skal jeg fortelle en par ting som dere vil oppdage når dere tester det her. Skal vi se om vi får det til. Hvordan sier du det ordet uten å si easy mailing list? Sier du SMLM-et? Nei, det der kan dere bestemme dere. Dere kan ta sånn klasseråd for å finne ut hvordan dere har lyst til å si det. Jeg sier alltid easy mailing list. Ja. Kan jeg starte M-en på slutten med deg? Den... Ja, jeg er for så vidt enig i det. Manager, kanskje, rett og slett? Ja, jeg vet ikke. Da blir det enda lengre å si, da. Nå har du ødelagt alt, så må vi si easy mail list manager make. Herregud, det blir jo verre. Ja, det blir verre og verre. Dere skjønner hva jeg mener. Og der gjelder litt mange sånne ting som man sier, særlig programmering, så orker man ikke si det helt nøyaktig, fordi at man forventer at dere skal skjønne litt hva man prater om. Og da må dere si fra hvis dere ikke skjønner det. Det gjelder her og i programmeringskurset. Men, vise. Først så må vi installere. Og det gjorde jeg nå, skal vi se, nei, 115. Så husker dere at dere kunne ta bort 2015 der og skrive tips. Fordi at Easy Mailing List, den dukker ikke opp når du bruker apt-get eller i aptitude. Og så kan du endre apt-konfigurasjonen sånn som den henter ned eksperimentelle pakker og sånn som standard. Jeg anbefaler ikke det hvis ikke man virkelig har tenkt til å holde på mye med det. Derfor så står det her inne i den Easy Mailing List tekst at du kan rett og slett bruke de kommandoene her. Og de virker fortsatt. Jeg testet det. Så de har ikke endret seg siden i fjor. Så en kommando hvor du bruker VGET for å laste ned deb-filer, og så bruker du dpkg til å installere i stedet for apt-get. Ja. Er det spesielt folder man bør VGET hvis det er filene til, eller kan man VGET? Nei, gjør du akkurat hvor du vil. Ja, det er ingenting å si. Etterpå så sletter du den filen, hvis du liker å rydde opp. For når den blir installert, så sprer den seg utover filsystemet, og så blir den registrert, og så videre. Så den deb-fila der, easy mailing list, den trenger vi ikke. Så når du er ferdig med det her, slett. Ja. Men dere husker at den egentlige veien jeg gjorde da, var at jeg gikk til packages.debian.org. Eller egentlig så gjorde jeg ikke det sånn. Jeg skrev packages, så vet jeg at jeg kan søke bare på å skrive det rett bak. Og så fant jeg at, det var ikke den browse, for den, ja, den må dere gjerne prøve hvis dere vil, den setter opp et webgrensesnitt. IDX var det, Easy to Use High Speed Mailing List Manager. Ja, kjempebra. Da kan jeg gå inn der, og så var det at jeg gikk til download, og så måtte jeg huske hvilken versjon av prosessor jeg har, og det er en i386 som vi har på maskinene våre. Og så var det å finne den nærmeste, som er den her, som er i Norge, og så videre. Men i stedet for å gjøre alt det der, så... Gjorde det sist? Jeg viste det samme sist også. Ja, jeg gjorde det. Men nå repeterte jeg det. Kan ikke du? Nei, men jeg gjorde det, så i full fart. Ja. Men uansett, dere kan bare bruke det her. Ja. Og det funket. Så jeg har installert det på min kjære LPC-161. Så da går vi dit. Ja, vi vil se om vi har en screen her da, det har vi helt sikkert. Og så er det jo, dere husker med de her aliasene, dere kunne aliaser knyttet til din egen bruker, så du fikk brukernavn, bindestrek, et eller annet, som e-postadresse. Eller du kunne knytte det til aliasbrukeren, men da slapp du å få brukernavnet ditt foran. Nå skal jeg tegne på tavla med utgangs... Nei, jeg kan skrive her, det går bra med. Så enten så får du Hans FN, som er mitt brukernavn, og la oss si at du lagde en liste, ville lage et alias som var sånn da, lpc161.imolle.no. Du får den varianten, hvis du gjør det ved din bruker. Hvis du gjør det ved aliasbrukeren, så slipper du brukernavnet foran, da får du den varianten.
Og det er jo enig at bare test ser jo finere ut. Men for å kunne opprette det under alias-brukeren, så må dere være root. Så da ser dere forskjellen med det samme som det var med Apache. At du brukte userdir for eksempel for å finne en mappe hvor du kunne skrive selv, fordi at alle brukere kan ikke skrive ned i var i www for eksempel. Så her er det samme greia. Så for å bare gjenta meg selv sånn, så er det der tilsvarer det at du må lage en qmail.test, nei, bindestrekk test, som ligger i alias-brukeren. Mens hvis du har den som er knyttet til din egen bruker, så er det altså ditt hjemområde den filen ligger på. Ja. Og den ene krever altså, når du gjør det hos deg selv, så krever det ikke noe ekstra tilgang. Skal du gjøre det hos alias-brukeren, så må det være root. Så nå er jeg root her, men jeg skal lage en liste for meg selv. Så da går jeg dit. Og så sier jeg easy mailing list make. Make, ja. Ja, altså de fleste kommandoer så kan du selvfølgelig skrive minus h, eller du kan ta opp mannsida, men bare å trykke return så får du ofte mye hjelp. Så her står det kjempegod hjelp. dir.localhost. Yay! Ja, ok, nå skjønner vi alt hvordan vi bruker det her. Eller? Nei. Men la oss begynne. Så host, det er jo det vi skal opprette, det er en e-postadresse. En e-postliste som har en gitt adresse. Og en e-postadresse består av en lokaldel og et domennavn. Så det er den siste biten. Så la oss begynne bakerst da. Så domennavnet, det er jo rett og slett den serveren vi sitter på. Så nå begynner jeg å jobbe meg fra enden av den der, så lpc161imolde.no. Hver lokaldelen, ja det må jeg bestemme for, men jeg vet i alle fall at siden jeg lager den i min egen bruker, så må det være noe som begynner med hans FN. Og så må det være navn på et eller annet som det er viktig, så matcher det jeg lista skal handle om da. Så la oss si at dette er en liste om Scratch, som er et sånt program for å programmere for ungdom, eller 10-åringer. Så det er en e-postliste for de som er interessert i det. Så når du har da definert host og local, så kan dere innbilde at imellom det så står det da egentlig en alfakrøll. Det er adressa vi har registrert. Men det er ikke sånn det blir skrevet inn, det blir skrevet inn sånn. Dot. Jo, det er den tilsvarende qmail-fila. Så den vet vi at de skal ligge i min mappe. Og vi vet at hvis du skal lage det aliaset som heter Scratch, så må den være qmail-scratch. Og dir, der kan du faktisk få velge helt fritt. Det er rett og slett en mappe hvor konfigurasjoner og alt mulig blir lagret. Så bare for å angi komplett sti, det kan være lurt. Scratch. Liste. Ja. Så det er det det betyr. Så bare legg merke til at jeg er litt nøye på å oppgi fullstendig sti her. For hvis ikke så er du litt sånn avhengig av hvor du kjører kommandoen. For dere vet jo at for eksempel den punktum qmail-filen må ligge i rota av ditt hjemområde. Så her er det fort gjort å gjøre det feil hvis du ikke gir fullstendig sti. Og dere husker at den tilde der, den blir utvidet til hele hjemmemappa di, så egentlig så står det altså home hans fn. Dere husker det? Nå husker dere i alle fall. Spare litt skriving på å skrive til det. Sånn, enter, ferdig. Hva har skjedd? Jo, først så kan vi jo se på den her. Ja, nå står jeg i hjemmeområdet mitt. Yes, det gjør jeg. Nå kan vi se på scratch-liste. Ok, så der ligger det. De som er blå, det er jo mapper. Og de svarte her, de er vel filer. Så der har vi for eksempel den public jeg snakket om. Den er helt tom, men det at den er til stede betyr at folk kan melde seg på. Og subscribers, ja det skjønner vi her. Inni der så ligger de som er påmeldt lista. Og så har vi arkiv der borte.
Det forstår vi litt av. Og så er det sammendrag, det er digest. Og så er det litt sånn forskjellige ting her. Og noen av de her da, er skript. Men for å skjønne hvordan det fungerer, så må vi se på hvilke QML-filer som ble opprettet. Og det var altså de som startet med QML Scratch. Så jeg kan jukse litt, jeg kan klippe ut den. Og så vet jeg tilfeldigvis at det er flere. Så jeg gjør sånn. Oi, det ble vanskelig å se. Hvis jeg gjør sånn da, da ser dere det. Skal vi gå bare fort gjennom lista? Hva er det her? Jo, det er en haug med e-postadresser som er definert. Den første fila, det matcher jo selve listeadressa, ikke sant? Hans, FN, Scratch, LPC, Himoli, bla bla. Og så definerer de her varianter av de nedover hele veien her. Så du har for eksempel en spesiell som er owner, som er for å kontakte eieren av lista. Og så har vi avvisning og return og digest og bla bla bla. Og så har du en default som gjelder hvis ikke du treffer noen av de andre der. Men bare skjønne at det her faktisk definerer e-postadresser. Så vi kan da, hvis du tar tak i den der, den fila der, bare for å gjøre det helt klart, den definerer altså hans fn bindestrek scratch owner at lpc161imolde.no. Rett og slett. Som er litt kult. Det betyr at du i tillegg til den der, skal vi se, skal vi gjøre sånn, echo. Ja, veldig bra. Ta med noen sånne rundt da, så slipper vi at det blir, forsvinner. Sånn. I tillegg til at vi har den, alle de rare der, så har vi selvfølgelig den hovedfila, den som bare heter QML Scratch, som definerer selve lista, selve listeadressa. Så bare skjønn det. Så hva er de forskjellige adressene da? Det er det som er den svarte magien her. Ja, skal vi ta alle sammen på en? Nei, vi kan godt ta en og en om gangen. Hvis vi ser på den hovedfila, så ser vi så vidt at der er den. Og så er det en symbolisk lenke til en fil som ligger nede i Scratch liste editor. Ja, da må vi åpne og se hva den gjør da. Det er jo en fil, og det er sikkert et bash-skript, vil jeg tro. Nei, akkurat den her er rett og slett en hel mengde med regler. Husker dere det at, ja, det er rett og slett litt for stor font. Ja, ja. Skal vi ta appearance? Hallo. Sett ned til 14 kanskje, så får vi det på en linje, hvis vi er heldige. Nesten. Det som vi ser etter her, det er faktisk bash-syntaks. Denne streken, den gjør at det blir sendt videre til skallet som behandler det her. Så den driver da og tester de forskjellige tingene som den kan gjøre med de her. Så det er masse rart. Og skal vi se. Ja, hvor er den som tar og dytter den inn på? Ja, okay, så den første tester om fila, ok, det er en test, og den tester om den fila finnes, og hvis fila ikke finnes, at ikke det er noen subscriber list, ja, da er det ikke noe vits å sende. Da kan du jo ikke sende den her til lista. Vi trenger ikke skjønne hver eneste linje her, men det er rett og slett da satt opp, og det er helt sett med regler. Som sagt, den første sjekker, er det en liste med subscribers? Hvis det ikke er det, så kaller den Easy Mailing List Reject for den her. Og da får du rett og slett et svar tilbake at en liste her er ikke aktiv, for eksempel. Og sånn går det nedover her og sjekker de forskjellige tingene nedover. Og hvis du da går inn på de andre tingene, så vil du se at det er tilsvarende oppsett. Skal vi ta en liten sjekk på alle sammen?
clear. Ser du at alle de her er sånn som peker til forskjellige, ja da, det er fortsatt vanskelig å se den. Men der har vi for eksempel den default som peker til manager. Skal vi ta opp manageren bare? Som tar og går gjennom det her med forskjellige programmer og sjekker og står i. Rett og slett ser på de her meldingene dine. Skal vi skjønne alt det her? Nei. Men det funker innmari bra. Det gjør det. Og det går an å gå inn og endre og redigere på det her hvis man har lyst. Men for å skjule det her for oss, så er alt sammen da gjort ved at vi har de her filene. Skal vi bare gjøre sånn igjen. Så vi styrer det ved at ting eksisterer. Så som sagt, når public finnes, da er lista public. Hvis den ikke finnes, så er den ikke public. Hvor public betyr og hvorvidt du kan melde deg på eller ei. Og så videre. Samme med den archived, den styrer om lista arkiveres eller ei. Så sånn kan dere holde på å styre der. Men nå tenkte jeg at jeg skulle... Ja, det første vi kan prøve å gjøre bare for moroskyld er å melde oss på. Og da... Er det sånn at det er en egen adresse for det? Og den heter... Skal vi gå hit? Ja, det kan vi gjøre. Ja, ja, ja men Vågen. Så lista vår het Hans FN Scratch at LPC 161. Ja, det er lett å skrive. Himolle.no. Og emnet kan godt være tomt. Da liker jeg bare å skrive dummy, bare for at jeg har et emnefelt. Men det der er lista. For å melde seg på, så må du ha sub bak. Det er så enkelt det fungerer. Listenavnet, og så bindestrek sub, så melder du deg på. Men la oss bare prøve å se om det her går fint. Så skal vi gå hit, og så skal vi bare se kort på... Gmail current. Ja, her ser dere at... Nå ser vi bare slutten av den, men det er en melding som sendes fra lista mi tilbake til Hans FN. Så jo, det her, jeg bør ha fått en e-post. Hva står det her? Her står det at bla bla bla. Her er forskjellige kommandoer du kan bruke. Og da betyr det vel at jeg... Her står det, ja. For å melde deg på, så skriver du den der. Ikke sub, men subscribe. Skal vi prøve igjen da? Skriv ny. Sånn. Og så som sagt, bare for å ha noe der. Og her ser vi at noen gang så sender den svar tilbake. Jo da, dette går så det suser. Og så får den sånn tilbake. Hallo, det her er Easy Mailing Manager, bla bla bla. For å bekrefte at du vil legge til den her, så må du svare tilbake til den adressa som er standard. Så da skriver vi svar. Og send. Og så antar jeg om et lite øyeblikk nå, så kommer det et velkommen. Yes. Så sånn funker det. Og det her er faktisk standard for sånne e-postprogrammer som det her. Hvis du skal gjøre det via web, nei, via e-postprogrammet ditt, så gjør du det bare og sender en spesiell adresse, eller at du har et nøkkelord i e-posten. Fordi at noen synes dette er kryptisk, så har man lagd webgrensesnitt for det. Og det har Easy Mailing List også. Og så skal jeg melde på en person til. Men det skal jeg gjøre fra herfra. Hva var det da? Easy Mailing List sub. Og hva sier den da? Jo, det er nok en gang flott hjelp her. Dir, subdir, boks, ok. Så hva er dir? Jo, det er den mappa hvor du har konfigurasjonen. Så det er altså easy mailing list, sub.
Det er sånn som du passer på å skrive mellom på riktig liste. Sånn, og hvem skulle jeg melde på nå? Jo, nå skal jeg ta og melde på sånn, og så skal jeg liste ut hvem som er med på lista, tenker jeg. Og den sier det samme. Jo, du må oppgi mappa hvor ting ligger. Ja, der ser du noen som har vært raske. Veldig bra. Som også har meldt seg på. Og det er jo fint, for den er jo public. Det vil ikke vi, at folk holder på live. Så det er tre som er medlem her. Og så skal jeg vise dere det største problemet med det her, som gjør at mange som ikke ser det opptaket her, og som bruker Gmail, vil tenke at ting ikke fungerer. For nå er jeg medlem av den lista her, og den er åpen, så vidt jeg vet, så jeg skal kunne sende til den. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det. Til den der. Hei. Og ha det. Når jeg sender det til lista, kommer det til alle som er medlem på lista. Det er sånn e-postliste fungerer. Så det havner til hos alle de her, tre. Eller fire hvis noen andre har rukket å melde seg på. Nei, ikke det. Så du definerer en enkel adresse, så blir alt, sammen bare, alt som du sender til den adressa blir pøst til de der som er medlemmer. Så det er jo målet nå da, at det skal funke. For det første så vil du oppdage det her i Gmail ofte at den ikke dukker opp. Så skal jeg ta opp Outlook for å se på ja, men havnet der da. Consult. Vi ser. Og kom igjen. Vis fare for at den blir stoppet i spam-filtret til høyskolen da. Da skal jeg prøve å sende den herfra i stedet for. Så det der er også listeadressa. Så det du sender dit, blir sendt til alle medlemmene på lista. Test 2. Hei, hva er det? Skal vi se. Se der, ja. Den kom frem. Så det er to rare ting her. Den første meldingen sendte jeg fra Gmail, og den kom ikke tilbake til meg selv på Gmail, selv om jeg er på lista. Mens den jeg sendte fra høyskoleadressen min til lista, den kom frem på Gmail. Så begge e-postene var sendt til samme liste, men bare den ene dukket opp på Gmail. Grunnen til at den ikke dukket opp i Outlooken min er rett og slett et spamfilter på høyskolen. Og om noen dager nå så får jeg en e-post om at her har noen har blitt stoppet. Så jeg tror vi bare skal gi opp det. Nei, vet du hva som er poenget? Det er en innstilling i Gmail. Ikke en innstilling engang, det er en funksjonalitet, bare vent litt, en funksjonalitet i Gmail som er sånn at hvis du sender en e-post og du får den samme tilbake i retur, og det skjer jo nettopp når du sender til lista, og så sender lista tilbake til deg, så velger Gmail å ikke vise den. Helt seriøst. Det er som et svart hull. Hvis du har satt opp et alias, for eksempel, eller noe som videre sender tilbake til deg selv, så kan du ikke teste det fra Gmail. Så alle dere, opps, når du skal teste om listene fungerer, så kan du ikke gjøre det fra Gmail og forvente å få svaret tilbake i Gmail, for Gmail viser det ikke. Og det er egentlig logisk, for når du sender en melding, når du sender meldingen og du får den samme tilbake, så har du jo definitivt lest den, for det var du som skrev den. Så Gmail har tenkt at det reduserer støyen, men for oss som har lyst til å teste det her, så er jo det et rent helvete, for du tror at ting ikke fungerer. Så som sagt, dere som bruker Gmail må altså sende e-posten fra en annen plass, for å få verifisert at dere faktisk får den. Og da er det jo så fint da, at dere har Office 365 med student-e-post som dere kan bruke til akkurat det. Sånn. Og da skal jeg ikke bruke mer tid på det her. Bortsett fra at jeg skal gjøre en ting til.
Vi skal opprette i full fart tilsvarende liste. Nå hadde vi en liste altså som het skal vi se om vi har den her. Den lista der hadde vi. Hans FN bindstrek scratch at LPC 161 himmelblup. Nå har jeg lyst til å ha den lista til å bli bare scratch. Altså det ser utrolig stygt ut at den er koblet til mitt brukernavn. Det ser rett og slett uproft ut. Jeg vil ha den til å være sånn. Det hadde selvfølgelig vært enda bedre hvis jeg kunne bedt IT-avdelingen på høyskolen til å få den til å bli sånn. Men det får jeg ikke til, for jeg er bare en vanlig student her på høyskolen. Så derfor så får vi ikke til det. Nei, nå har jeg holdt på så mye PowerShell at jeg skriver det i stedet for. Ok. Da vet vi at alle tingene som definerer sentrale aliaser, altså uten brukernavn foran, det ligger i mappa til alias. Så vi skulle lage den der. Skal jeg bare ha den der for meg selv, sånn ja. Og så husker vi easy mailing list make. Den hadde syntaksen mappe, og så navnet på den der .qml-filen, og så lokaldel, og så hopp. Så vi gjentar det en gang til, for da blir det altså begynner fra enden her bakerst da. Da kan du ta og lime inn e-postadressen, ta bort alfakrøllen, og så må vi huske på å si alias. For nå er det i alias-mappa den skal havne, ikke sant? Til alias-brukeren, og da skal det være qmail scratch. Og så må det være et eller annet sted i alias. Og den kan jo for så vidt hete bare scratch her også. Det er mappa, eller scratch-liste. Liste, da. Og hvis dere gjør det her, da, så har dere i prinsippet gjort det riktig, bortsett fra at hvis dere gjør sånn, så ser dere at det er root som eier den mappa. Og hvis vi ser på hvis du ser nedover her, så ja, det går bra fordi jeg har symboliske lenker. Men det er rett og slett det at root eier den mappa, det er et problem. Så da må du huske til slutt at du må ta change owner minus r qmail på den der ja, hva heter list? Hva heter det da? Det står, skal vi ta group da? Nei, selvfølgelig alias, herregud, beklager. Hva er det minus her? Rekkurskift, så alle filene i mappa får den som eier. Før jeg gjør det der, så ser det sånn ut. Der alle filene eier av root. Og hvis jeg hva var det vi skulle? Jo, vi skulle change owner minus her alias på den der. Så ser det sånn ut. Og det da hadde du bare gjort det på mappa, og så måtte du gjort det på hver enkelt fil. Det er jo litt kjedelig. Men det her var jo litt tungvint. Altså, først så må du huske på tilde alias i kommandoen din. Og så må du passe på at du skifter eier etterpå. Hvis vi sammenligner det med summering list make. Det var den kommandoen vi brukte når vi kjørte den selv. Da var det bare tilde, og så slapp. Og etterpå så slapp vi å tenke på å skifte eier, for det var riktig person som gjorde det. Men hva hvis vi kjørte den kommandoen i sted som alias-brukeren? Det må nå være lurt. Hvorfor gjorde ikke læreboka det? Så det skal jeg vise dere. Så det vi gjorde i sted, det var at vi kjørte den der. Og vi måtte hele tiden huske på å skrive alias der. Og vi måtte huske på å skrive alias der, og så etterpå så måtte vi skifte eier til alias på den mappa. Men dere har jo en fin kommando som heter sudo.
remember. Den bruker dere vanligvis til å bli root, men dere kan bli hvem som helst. Dere kan bli meg, dere kan bli aliasbrukeren, dere. Sånn. Og så må vi lage scratchliste 2 da. Siden ja, scratch allerede finnes. Ja, og så er det en liten ting da, at det holder ikke med det. Vi må ha en minus h der. Jeg skal forklare det sånn. Ikke den heller. Ja, nå begynte jeg å bli litt sur. For da ble det ikke så elegant som jeg hadde lyst til. En siste gang da, og så gir jeg meg. Ja, ok. Ja, ok, ok, ok da. Da må vi skrive alias allikevel. Jeg skal allikevel fullføre eksempelet da. Jeg hadde håpet å slippe det å skrive det der. Sånn, hvis du nå ser på scratch liste 2, så har du en riktig eier fra starten av. Ok, så sparte vi ikke så mye da. Vi sparte en change own mot å skrive en sudo minus. Ja. Hva er det som, hvorfor klurer jeg da? Skal vi ta og evaluere? Det må vi gjøre. Når vi har den kommandoen der, så kjøres den kommandoen, ikke sant? Og så ekspanderes de tildene der. Men de ekspanderes før kommandoen blir kjørt. Så de ekspanderes mens jeg er ut, og så blir jeg endret til alias etterpå. Så det er mulig at vi... Jeg må bare prøve for moro skyld. Er det sånn? Scratch liste 3. Ja, det funket. It's magic. Det er forresten løsningen på den der hvor dere hadde diff også. Dere husker at det var et problem med at dere ikke fikk lov til å ta, når dere videre sendte diffen, så måtte dere passe på å sende til en plass hvor dere har lov til å skrive. Da er det der som er løsningen av den her, at du kaller på et shell, og så gir du bla. Whatever. Dere får kose dere med opptaket. Nå har jeg brukt mer enn nok tid på det her. Essensen er at dere kan opprette altså e-postlister for deres egen bruker, eller for hele systemet, men da må dere være aliasbrukeren, og for å være aliasbrukeren så må dere bruke root. Og så må dere passe på etter at dere har opprettet en liste, med root, at det er faktisk alias som eier mappa hvor lista er kontrollert. Og det var det jeg nå prøvde å vise om man kunne gjøre på en mer elegant måte, og så dere at det ble like mye klur. Så bare følg læreboka hvis dere har lyst til det. Nok om det. Ja. Og da tar vi en pause nå, det her tok alt for lang tid. Pause!